står lidt bittert nederlag her på Farum Park. Hvordan lyder din analyse av innsatsen? Jeg synes ikke vi var gode i første omgang. Da synes jeg vi kjemper både med underlag og flytter ikke føttene hurtig nok. Og ja, vi mister litt rytmen i spillet, litt mange bolter, pluss at Chris ble litt ute inn av kampen om han skulle spille eller ikke med sin skade. Så endte det med at han måtte gå ut likevel, for det var ankelen som var problemet. I andre omgang kom vi mai bedre ut og styrer spillet i store deler, men det var noen gode kontringer, så i andre omgang kunne det gått begge veier. Men det gikk så til den gale siden. Og er der noen sånn dypeleggende årsag til det? Er det sånn rød tråd i prestasjonen som du sånn vil fokusere på især? Nei, første gang er ikke god nok. Andre omgang så spiller vi fornuftig og skaper fire store sjanser. Men det gjør så dem også, og dem er flinkere til å utnytte de enn det vi er. Vi har noen kjempemuligheter i andre omgang. Det er litt sånn første målet vinner, og det gjør så dem. Og da stiller de seg ned, og da blir det vanskelig for oss. Vi hadde i den siste fasen, de siste 10 minutter, synes vi hadde dårlig innlegg til å ha noen store foran der. De fikk så god service midt i omgangen med et par tre kjempesjanser. Neste søndag venter Brøndby i derby. Hvordan skal I reise? Nei, det er jo ikke sånn at vi har tapt så mye det siste, så vi er inne i en sånn ok spillemessig stime, men vi har ikke den der nødvendige siste kvaliteten som noen virker det som kunne vinne på 5,5%. Den kvaliteten har ikke det laget her, og den første gangen i dag er bare ikke god nok. Programmet presenteres av Unibet, sportsbetting på mobilen.